Hei Morten, kjekt å få besøk av deg her. Du er jo relativt ny her i menigheten. Kan du si litt om hvem er du? Litt sånn kort fortalt så er jeg i hvert fall familiefar. Jobber en IT, har en bijobb som fotograf. Jeg studerte dokumentarfilm, master dokumentarfilm på Universitetet i Stavanger. Og ut av det blå så fant jeg ut at jeg skulle ned og besøke barnehjem i Bolivia. Ja. Og uten å kunne språket, uten å kjenne noen. Jeg fikk så vidt noen kontakter på forhånd, men jeg reiste ned helt alene med en del utstyr. Når vi kommer frem og så i sikkerhetskontrollen rett innenfor døra, så står de med automatgevær og tenker bare at dette er en interessant reise som jeg har begitt meg ut på. Ja. Hele den turen var noe for seg selv, men jeg ba da om at Gud skulle være med på den reisen, og jeg opplevde virkelig det flere ganger. Jeg holdt på å bli kidnappet 2 ganger, faktisk. Så jeg kunne ha vært vekk nå. Kan du beskrive litt av trosreisen din gjennom livet? Hva har vært viktig for deg? Jeg har vokst opp i en kristen familie med mor og far som alltid har sunget godnattsanger og har sunget for maten. Og de har gått i kirka, i Gandkirka. Der har jeg også vært ganske mye med selv og med som leder og vært lojale til den menigheten eller kirka der. Og så hadde jeg en mormor som var veldig personlig. Jeg hadde en personlig tro. Og det var veldig tydelig for henne at vi skulle i kirka og på kjære torsdag langfredag. Det betydde veldig mye for henne. Mm. Og hun ba for alle barnebarna sine hver kveld. Hun har hatt en viktig rolle i mitt liv og trosliv. Og, ja, og se hvordan hun ventet seg til Jesus, det betydde mye for meg. Mm. En som gikk i menigheten, eller på Gandkirka da, når jeg var leder. Husker en gang jeg var på påskeferie hos mamma. Så ringte jeg henne, jeg fikk et innfall, at nå må jeg ringe henne. Ja. Og da sto hun på en bro, klar til å hoppe ut for. Ja. Og så sa hun det at, siden ikke du hadde ringt, hadde jeg hoppet. Ja. Hva tenkte du da selv? Da tenkte jeg bare at, Det var ikke tilfeldig at jeg ringte akkurat da, men fikk jeg glede da, av at det gjorde at hun gikk ned fra broa. Ja. Og faktisk, ja, lever i dag da. Mm. Ja. Gjennom din livsreise, hva fellesskap betydde for deg? Kristne fellesskap. Kristne fellesskap. Ja. Jeg har jeg har hatt ganske mange tunge år gjennom oppveksten. Og da har jeg følt at det å gå og tilhøre en menighet eller gå i kirka, i Gandkirka, ja, der hadde jeg noen som jeg følte var veldig gode, veldig lojale mennesker som jeg kunne dele ting med, som jeg hadde ikke delt med foreldrene mine engang. Og jeg kunne ha en annen trygg havn. Mm. Så det i seg selv har vært med å prege meg en del av det. Mm. Nære fellesskap er gjerne det som jeg næres mest av. Mm. Når jeg studerte i Lillehammer, så hadde vi en ganske liten gjeng med krikk og pluss. Vi hadde litt lovsang, noen lovsangskvelder som var helt, jeg skal ikke si magiske, men det var mer guddommelig egentlig. Det var ganske fine og veldig nære. Så, små fellesskap betyr mye. Mm. Ja. Flott å høre din fortelling. Ble bedre kjent med deg. Så takk for det du delte oss. Veldig kjekt å se at du har tatt de steg inn i dette fellesskapet når du flytter her til. Og jeg håper virkelig at dere finner godt til rette her. Det som er virkelig frem til. Så takk skal du ha. Takk.